Da var vi her. Torsdag kveld. Ute skiner sola. Det er lyst. Og Bo Jensen ønsker meg alt godt, ser jeg her. Og det sier jeg takk for. Ja. Jeg har jo sagt at jeg var litt sent ute. Så jeg jo ikke sikker på om dere har fått handlet noe ost. Dere som er. Det får så være. Det var ikke så himla vanskelig. Selv om det at det er jo kanskje ikke det fremste cheddarlandet Norge. Men i hvert fall noen litt sånn industrielle varianter er det jo mulig å få tak i. Men altså, temaet i dag var tre cheddar. Litt sånn halvt provoserende det der. For den første er Cantal. Og så er det Montgomery Cheddar fra Somerset. Manor Farm. Og så er det Isle of Mull. På Indre Hebridene. Og hvis dere synes at det var en fantastisk fin bakgrunn jeg hadde i dag, så at det er en plass i Frankrike, så er det faktisk ikke det. Det er fra, altså det er stripa, for å si det sånn, havnepromenaden, alt dette som, i Tobermory. Og Tobermory er da på Isle of Mull, det er hovedbyen Isle of Mull, og det er der ditt ysterie med keltisk navn som jeg sånn sett aldri helt husker hva heter, men det kan jeg nok finne ut av her. Det skrifts jo, altså skriver opp Roald, og om det uttales sånn, det er vel litt sannsynlig, men det får nå vokse. Ja, liksom. Så det der bak der er Tobermory, der veien enda. Det er jo en liten fiskelandsby, ser dere. Der er det et ysteri som da lager en fantastisk cheddar-type, og der ligger det et whisky-destilleri. Og så skal vi kanskje komme tilbake til det da, hvis jeg husker det når vi kommer så langt. Men vi skal bevege oss fra syd, og nordvestover blir det vel da. Så vi skal starte i Cantal, som er da i Auvergne. Man bruker rett mus her. Og da har vi jo disse ostene her. Cantal, Cheddar, Montgomery, Isle of Mull. Og bak her så er det litt eple. Det er jo noe med cheddar, og det er eple. Altså, hvis dere er på en måte, hvis vi snakker om som fot i hoset, ikke sant? Synonymt med cheddar, det er eple. Så da kan det være eple til, og det kan være eple i glaset, sånn som her. Jeg har sider, det er ikke så ofte jeg har. Jeg har også, jeg bor der jeg bor, så har jeg tatt med lovløs ring 3, som da er nedfallsfrukt fra haga i Oslo, forholdsvis innenfor, men også visst nok et par haga utenfor ring 3, og jeg bor rett utenfor ring 3. Så derfor så synes jeg det var passende, og så har jeg smakt litt på den, og så synes jeg vel kanskje at det var en forholdsvis tannløs sider, om jeg skal si det sånn. Men det er noe det. Alternativt, så har vi sånn, eplemost, eller hva det heter. Gårdspresset epler, jeg har ikke noe navn på det. Eplejus, eplemost, eple... Ja, og visse definisjoner på sånt, som hva ting er, og hva man kan kalle det. Sånn er nå det. Så det heter seg jo det da, hvis vi går ned til, drar ned til Cantal, og til, jeg har litt fuskelapp på venstre side her, så hvis jeg kikker litt dit, så er det bare for at det skal være såpass etterrettelig at jeg forteller dere det hele og følger sannhet. Så det. Men Cantal er en gammel ost, og litt sånn spøkfullt, men ikke helt uten en viss brodd, så sier vel franskmennene at
Kantal er den første kjenneren. For det at det der er veldig mye, eller store likheter i hvordan Kantal både blir laget og hvordan den ser ut. Ja, det så dere kanskje her at liksom Kantal, Cheddar, Try og Cheddar. Selv om de sier at det er en mulig, ikke en Cheddar. Den er litt mer kompakt, disse her to brittiske, de er litt mer sånn smuldret i konsistensen, litt sprekke og noen sånne ting. Men dere ser her en fantastisk sånn nedbryting på innsiden av skorpen. Her på, er det litt sånn bluing, ja det er flott og det er typisk. Den der har ikke noe av det. Så det. Men vi skal altså til Auvergne på sydsiden av Massif Central. Dette fjellmassivet, vulkanske fjellmassivet som ligger mellom seg Lyon og Bordeaux, og som hvis dere kjører den strekningen jeg har gjort det, rett nok østover, så kommer dere gjennom fantastiske områder, osteområder, vulkanområder, neandertalerområder, og så kommer dere til Dordogne med alle sine enda sine gjess, og så skal ikke vi se så mye om det. Jeg synes det her er helt fantastisk. Og så ender dere opp i Bordeaux da, hvis dere sankt en million først av Bordeaux, sånn sett hvis dere drar vestover. Så det. Men forholdsvis gammel ost, Cantal da, og en eller annen Saint-Amand som var en poet, tror jeg født i Rouen, det var litt lenger nå, ikke det da? Så, som da i engelsk oversettelse har sagt, where the devil did you fish up this old tome of Cantal? Det sa han i 1643, han døde i 1661, så det var i hvert fall noen år før han døde. Så den er gammel. Altså, det er jo sånn sett det første skriftlige vi har om, men så er han sannsynligvis en god del eldre enn det. Og så er det jo på en måte litt sånn, forskjellige meninger, da, hvor liksom sånn, er det så gammelt, er det korsfarerne som har dratt på tur, og de som kom fra Storbritannia over til Frankrike, de dro jo gjennom Auvergne og Massif Central på sin tur østover, på sin ferd østover. Og liksom sånn, hadde de med seg ost fra Storbritannia, for det yste tradisjonene på Øyrike, de er gamle. Fordi at romerne var jo der, så de har laget ost lenge. Eller var det at de tog det med seg hjem igjen fra Cantal når de kom andre veien? Det vet vi ikke, men likheten er stor, for å si det sånn. Og akkurat hvor gammel cheddar er, det vet jeg, men det er ikke så himla sånn, altså noen hundre år er det jo, men det er ikke sånn himla gammel historie det da, for å si det sånn. Skal jeg liksom sånn skifte, skal vi gjøre litt sånn sceneskifte her, så vi får litt mer fokus på Cantalen. Den kommer jo i tre varianter, den Cantalen. Vanvittig fint skorpe, altså. Skjønn, heter det vel, som da er ung, entre deux, som er mellom lagret, altså entre deux, mellom to, og så er det vieux, eller vieux, jeg husker ikke hva slags kjønn, fromage, vieux, tenkte jeg vi sier at det er. Og jeg tror nok kanskje at den her tilhører den kategorien på skorpa som er veldig godt utviklet i gamle dager på han, hva heter han, Saint-Amand sin tid, så var det jo ganske mye midd i den skorpa her, og det er ikke det nå. Skrev ikke noe sånn, sa han i det han skar en bit av osten mens midden kravlet seg i vei for å berge livet. Midden er borte nå, som den er for så mange oster, med unntak av noen mulighet, blant annet oppe i Nord-Frankrike, der er det en del av det. Så, men her er det veldig fin, velutviklet, naturlig skorpe, som da
Ja, både er pen og går an å spise og alt som er. Akkurat denne osten her kan lages av melk fra selletyr og mobiliard, og de fleste kantalostene de er da laget av blandingsmelk. Den her er spesifikt kun laget av melk fra selletyr, og det er litt sånn eksklusivt. Selletkua, den er flott, den er harfør, det er fjellku, det er stabeis. Og den har godt kjøpt ferdig med melkingen. Og ikke melket den spesielt mye heller. Og når den blir melket, så det har jeg sikkert sagt før, så må den ha kalven bundet til forflyten, eller forparten. Eller så nekter å melke. Og kalven kan ikke gå løs, for da vil den jo ta melk. Så sånn er nå det. Så kantal kan jo være både alt fra en gasjost til en handverksost til en industriell ost, og den kan være av råmelk. Den er av råmelk. Og den kan være pasteurisert. Og hvis man får kantal i supermarkedet, så er den sannsynligvis pasteurisert, mens i ostespesialene så er den forhåpentligvis av råmelk. Så, ja. Lett muserende, veldig lite typete, så det ble vel med den ene flasken av det der, tenker jeg. Så skal vi smake, dette var det falt av en liten bit, så ta litt på, altså det er lov å kjenne på konsistensen på din egen ost, men ikke på andre siden. Kan du liksom ta litt sånn og klemme på, bare for å få opp litt varme i osten, for å få ut litt mer duft og smak og sånn her. Det dufter det. Smør. Kanskje litt sånn mot. Ah, smakte veldig smør. Litt sånn tørr konsistensen. Veldig utpreget smørsmak. Og så mot slutten så får du en sånn tsunami av salt som kommer. Og det er også et tegn på at osten er gammel. Den er modnet en stund. Fordi at det blir tydeligere med alderen. Så litt sånn lett gulaktig. Og dere ser jo det at nedbrytingen har gått en del inn fra skorpa her. Så det tar det litt tid for å få til. Litt kornete i konsistensen. Men fantastisk fin. Og tenk den her på et ostesmørbrød. Det er godt det. Slipper liksom å ha noe annet. Ja, litt sånn animalsk også i smaken. Altså litt sånn buljong-aktig. Litt kjøtt-aktig. Ja. Jeg vet ikke sånn jenter det. Det var litt sånn muggsmak av skorpa min, men litt sånn pikant fin smak. Morsomt. Det er ikke farlig. Øka på litt, men av en eller annen grunn så var det litt sånn konsentrasjon av salt i skorpa, så det øka litt på det. Fantastisk ost. Kanskje ikke den mest ansette, og litt sånn i skyggen av ostens halær. Det er jo også en ost, for den er litt sånn typet, litt spesielt, fordi at du kan bare lage en pasetra med melk fra egne salærkyr. Du kan ikke låne melk av naboen, eller sånn, og du kan ikke slå sammen to og to garer og gå på setra. Du har din egen seter, der det kun er dine kyr, og så lager du det. I en bestemt periode om sommeren om i fjellet, sånn, fra april til september, eller det burde jeg jo ha husket, men akkurat nå så husker jeg ikke det. Men sånn, og resten av året går jo melka da til kantal, akkurat. Liksom. Så sånn er det. Så, sitter vanvittig lenge i munnen. Lang og fin smak.
Det jo ikke så veldig godt utvalg av gode engelske, brittiske da, oster i Norge. Den som, altså Montgomery, Cheddar, jo i alle fall hos på enkelte butikker. Jeg handlet hos gutta i mathallen, alle tre. Eiland Møll er faktisk ganske vanlig, ikke så vanskelig å få tak i. Men andre brittiske oster som fantastiske, virker det som om det norske markedet litt sånn tilbakeholden med å ta inn, dessverre. Så, men så ser jeg jo at sånne grusomheter som Cathedral City er på full fart inn. Et gigantmeieri i sørvest England, i Cornwall, som får melk fra Cornwall og Devon, bønder i Cornwall og Devon, som spyr ut 55 000 tonn med skorpefri cheddar, og det tror jeg det er nesten der et par tre folk som står for, og som nå driver ut via, så de skal få produksjon til 70 000 tonn. Det er vanvittig mye ost fra én fabrikk, og den ser jeg er på vei inn i Norge. Ja, vi går over til, skal vi gjøre, det er litt sceneskifte her, flytte fram Montgomery. Sånn. Den er da clothbound med lard, så det heter. De smører den altså med fett rundt osten før de setter den til modning, og så tar de gassbind rundt der. Så her skal man på en måte ikke sånn uten videre spise skorpa. Det er viktig å få med seg. Så det er typisk for sånne brittiske oster at de gjør det hvis du går på Cheshire og kanskje Lancashire og begge eller en av de Cheshire, tenker jeg, da smører de inn med smør, og så legger de da klåpband. Klåpband, det å ta gassbind rundt, det er faktisk nok en tradisjon britterne har importert fra USA. Så det fikk de tilbake når amerikanerne fikk komme til England. Å lære seg å lage cheddar, nok som holdt på å ta liv av den engelske cheddarproduksjonen, fordi at de eksporterte den tilbake. Den var mye billigere, ikke nødvendigvis så god, men den var relativt sett billigere enn den var dårligere, da, for å si det sånn. Så det ble en positiv ratio, og dermed så kjøpte britene den amerikanske. Så da holdt på å gå veldig gærent. Men så har de jo overlevd da, og på en måte andre steder for cheddar, det er Somerset. Og Montgomery kommer fra Somerset, Keynes kommer fra Somerset, og så er det noe som heter Pitchfork, fra The Three Towen, eller noe sånt. Three Thowen Brothers, jeg vet ikke om det er to TH eller en av hvor den kommer, som kommer fra Wales og etablert seg i Somerset, og de lager en fantastisk ny cheddar, og de lager også en kefili, kanskje en av de beste kefiliene som er. Og så er det jo en eller to andre også. Men cheddar, det blir jo laget etter cheddar-metoden, og det er også det med kantal da, at de lager osten, de drenerer den, og så tar de ostemassen og lager den inn til sånne blokker, altså sånne lekerblokkeaktige, i alle fall i form og størrelse, og så lar de den stå over natta og drenere og sånn, og så tar de og maler den, milling, neste dag, og så går de i formet og alle mulige sånne ting, og det er typisk cheddaring. Så mer og eller mindre samme metode for sikkert noen avvik. Men i prinsippet så er det litt sånn. Altså, dere, det er ikke så himla stor forskjell. Du har smørret, du har saltet,
det du har i cheddaren som du ikke har i kantalen, det kanskje denne her lille sånn stikk, altså litt sånn kraftig, litt sånn spicy da på engelsk, litt sånn, ikke akkurat pepper, men det blir jo på en måte det som blir beskrivelsen. Og det skal cheddar gjerne være, og man kan jo få cheddar i forskjellige varianter, altså strong og mild og alle mulige sånne ting, og da er det liksom dette krydderet som altså ikke noe sånn eksotisk krydder, ikke noe sånn curry og sånne ting, altså, men rent sånn pepperstikk da, så, som er ganske nøytralt. Så veldig lang i smaken. Man kommer i modna sine oster cirka et år. Han gir ikke moden i noe lenger, fordi at det koster mer enn det smaker. Altså, det er en viss kostnad med til lenger du lagrer osten eller modna osten, og så får han på en måte ikke ut den ekstra prisen i forhold til hva det koster å lage den lenger. Så han selger osten sin etter 12 måneder. Andre lager han lenger, 18 og sånt, så det er en... Ja, det er en fantastisk god ost. Det er jo en gårdsysteri det her. Jamie Montgomery, det er han som eier og driver, har arvet det. Hoppet på garen der siden 1911, Men of Farm, heter det. Ja, ganske stor gård, har 200 melkekyr. Har frisiske, eller Holstein frisiske kyr. Jeg lurer på om man holder på å bytte de ut og gå over til Ayrshire, som er en nasjonal, lokal, altså skotsk rase. Jeg pratet med henne for et godt år siden, og lurer på om han sa det, at jeg ikke har misforstått det her. Men det er nok en prosess som tar litt tid for å si det sånn. De har også Jersey, men som de bruker til en annen ost som de i all hovedsak eksporterer til USA, og som da er pasteurisert. Den her er råmelk, selvsagt, som all ordentlig cheddar. Så, og har også beskyttet opprinnelsesbetegnelse, altså West Country Farmhouse Cheddar, så, som da må være fra Somerset, Devon og Cornwall, hva det heter. Så det. Ja, og cheddar som sagt, eple. Så ja, det var Montgomery's, og så er det liksom en familie oppe i Isle of Mull da, familien Reed, Jeff og Chris, det er Chris, fruen, som ysta, og hun hadde gått i cheddarlære i Somerset, før de pakket sammen og reiste av alle plasser til Eilommen, ganske værhardt. Selv om det indre hebridene og de ytre hebridene ligger på en måte å beskytte litt, så er det sinnssykt værhardt. Og det ser veldig pittoresk ut bak meg her, men bildet bedrar litt, så det er nok verre vinternatt. Og det står en historie om Isle of Mull og familien som kjøpte gar der oppe i boka mi, så du kan jo lese det der, i stedet for at jeg bruker tid på å fortelle det. Så, men det som er eple er det vi får når vi dømmer ost. Sånn til å spise mellom ostene til å renske garen, altså syre i eple. Så vi får det i stand for et glass champagne, som
kunne jo gjøre foretrekket innimellom. Kanskje ikke hele dagen, men av og til. Så eplet fungerer, det fungerer fint til cheddarosta. Vanligvis hvis jeg skal ha litt frukt, så vil jeg helst ha pære. Så det. Men akkurat til cheddar så er det eple som gjelder. Og jeg nevnte jo dette her whiskydistilleriet. Og når de kom der, så altså det disse her, denne buskapen får da å spise, er jo at om sommeren så er de ute og beiter på frist, vindfullt og vått og grønt og flott gras. Om vinteren får de høy, så noen solskinnsdager er det jo såpass de får tørka høye. Og så får de altså i tillegg mask fra whiskydestilleriet. Så de har gjort en avtale der, slik at de får jevn forsyning av kraftfôr, kaller jeg det, i en mask eller bygg da. Malta bygg, som det de også får som tilleggsfôr. Så veldig, veldig bra. En kraftig oste her skal i alle fall være det. Litt sånn vaklevåren her, den sprekker litt og litt sånn, jeg vet ikke om det sånn skal være. Sånn. Ikke så samme utpreget smørduft av den i hvert fall, den er litt hardere. Den kjennes litt hardere ut. Litt tørrere. Og har denne her pepperrøya, den som stikker i. Veldig sånn pikant. Det bare auser frem av smak. Litt sånn gar, altså fjøs. Det er jo en garsost. Det er jo veldig sånn på naturen sine premisser der oppe. Sitter lenge, tydelig pepper. Ikke det samme salt. Altså, du kjenner den med salt. Men det er ikke det samme saltstikket som de to andre hadde. En sånn kombinasjon av litt sånn smør og salt. Den har ikke du. Du har litt sånn rundere, mer pepperaktig smak. Og så på en måte eksploderer det bare i munnen. Smaker fantastisk. Hvis du har smakt disse ostene, så vet du hva du har å gjøre i morgen. Det er fredag og det er snart helg. De er jo anvendelige. Du kan spise det sånn som jeg gjør. Og du kan ha det på hamburger når du griller, og du kan liksom raspberry over mat. Det er jo ikke sånn at du må sitte og maule denne osten her liksom sånn i kontemplativ stund og på en måte fundere og filosofere. Ost er ost, og det er kjempefint å spise, men det blir jo, altså det beste parten av parmesan blir jo laget i manbruktig matlaging, raspa over, det er bare vi som liksom sitter sånn og spiser en liten bit og tenker over livet. Litt sånn i resten av verden, de har et litt mer sånn naturlig forhold til ost. Så det her kan dere nå bruke på mange måter. Og når jeg studerte i Manchester i sin tid, så levde jo på ost-toast. Ja, jeg ser denne typen, kanskje ikke cheddar, men det var mer sånn Lancashire og Derbyshire og Red Leicester og hva de hette alle sammen, Cheshire. Sikkert industrivarianter i de dager. Kjøpt på Tesco eller et eller annet. Så, ja. En annen ost. Ja, nå smakte litt til her, så kommer det jo litt smør her også. Ja. Men det er vel ikke på en måte uventet i forhold til type ost det er. Og det er litt sånn typisk. Ja. Godt. Veldig godt. Nå ser jeg holdt på en halvtime. Så da tenker jeg at det er bra å slutte. Så da sier jeg liksom bare sånn kort og godt, takk for i dag. Jeg er tilbake på neste torsdag. Jeg vet ikke hva jeg skal ha enda.
Jeg skal ha et lite seminar på onsdag, så det kan hende at det blir de samme ostene, det må jeg finne ut av nå før helga, for det 17. mai tok meg litt, og nå det jo andre pinsedag, så da er det fort gjort at det blir litt sånn hektisk for torsdagen, så sånn det. Men, ok, takk for i dag! Kos dere med osten hvis dere har hatt, kos dere med sider hvis dere har, eller eplesaft, sånn, ja, yeah. Ok, ha det så godt!